Drosjesjåfør, både jenta og mora hennes er pågripne. Mor og datter ble pågripne og sikta for væpna ran av en drosje i Oslo i formiddag. Den 14 år gamle jenta trua til seg 5000 kroner med en pistol. De to ble pågripne rett etter ranet som skjedde like ved der de to bor. Dette er fjerde drosjeranet på ei veke. Her blir mor og datter pågrepet for drosjeran. Bare en time tidligere hadde den 14 år gamle sigøynerjenta truet sjåføren av drosjen med en pistol. I baksetet satt moren og tok imot ranspengene. Det er meningsløst etter mitt skjønn at så unge jenter begår slike alvorlige straffbare handlinger. De to begikk ranet rett ved der de bor på Grønland, og væpnet politi kunne raskt aksjonere mot leiligheten. Men da mor og datter ble tatt, var pengene borte. Ved hjelp av godt politiarbeidet på stedet, så ble det med opplysninger fra vitner og at man fulgte spor, så fant man denne leiligheten, og pågripelsen skjedde noen tid etterpå. Dette er det fjerde drosjeranet denne uken i samme område på Grønland. Politiet ser nå om det kan være en sammenheng. Både mor og datter er kjenninger av politiet, og barnevernet vil nå ta hånd om jenta. Hun er under en kriminelle lavalder, slik at det må bli eventuelt et opplegg med barnevernet for å få plassert henne eventuelt. Leder av Oslo Taxi, Viggo Johansen, er mer skremt enn noensinne over hvor lite som skal til for å rane en drosje. Han mener alle drosjene nå må få videoovervåking.